Video. Jo, Paula. Hej. Størst først med, er du klar? Ja. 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 Og tve, og bare tve hundre og halvtrus for alt. Yes. Takk for du vil da. Ja. Og så vær annars å svimme, ja? Nei, det føles ordentlig godt. Ordentlig kjøtt, livet og alt. Så det var mega lekkert. Super, og nå du fløy. Ja. Hva skal du gjøre I kveld? Jeg skal til Barcelona, dess. Til dere. Takk.